hjertelig velkommen til nok en sending som dere vet alle sammen nå bare foregår på internettet. Ja, det er ikke bra. Det var ikke bra. Nei, det var, greit. Var det du? Det er godt nok på internett. Det er rart å tenke på det femte programmet. Som tida går. Ja, ikke det rart? Rart å tenke på som tida går. Femte program allerede. Siste. Og vi skal selvfølgelig, som alltid, vise klipp. Vi skal ha konkurranse. Vi skal kåre en vinner også av en konkurranse som allerede har pågått i over en uke. Så det er mye som skal skje. Er det et fullstappet program, du vil si, Atle? Vet du hva? Det blir fullstappet når folk sender inn spørsmål. Dere ja. Folkens kan stappe programmet fullt. Vi kan ikke stappe alene. Forløpig er det skrint. Ja, forløpig er tarmen fylt med lite pølseinnmat. Ja. Dere der borte, inne. Jeg ser ikke for meg at vi kan klare med en 10 minutter med det vi har til nå. Så det blir spennende. Men dette var jo en episode hvor min Oslo-los jeg bare lyst til å si. Er det noe felles mellom Oslo-losen og eiendomsmegleren i denne episoden? Ja, det er jo samme typen. Han heter jo Kjell Aronsen. Men i denne, og jeg skal kommentere det med luen etterpå, men nå bare svare på det først. Dette ble spilt inn før jeg spilte inn Oslo-losen, og da var fortsatt Aronsen bare en knopp. Han hadde ikke fått det der forbanna uttrykket nå. Han var mye billigere, han var mye sakte om DOS og kom inn i MS-DOS og sånne ting. Han var litt mer undrende og litt sånn sleiping. Så han var en knopp. Han var ikke kommet ut i full blomst. Men det er full blomst typen. Er den på det vi kan si at han er nå. Nå er han kommet i full blomst. Og nå begynner han snart å visne, kamerat. Det går ikke, det det. Men da lager han frø. Og da sprer det seg nye små aronsner som dukker opp overalt. Men vi må passe på ikke snakke så mye sånn, for det har, vi kan ta selvkritikk med en gang. Det har vært et vanlig feil. Det har vært det. Noen ganger så prater vi slik ironisk og bare sånn i resten av sendingen, for det blir en svulst. Ja, aldri mer. Aldri mer. Flere pratspørsmål. Hvorfor bruker du lue, Mr. Eia? Kommer det første spørsmålet. Det er det eneste gangen du skal kommentere det. Og vi sa før sendingen begynte, Harald, ikke har lue, det ser teit ut. Ja. For Aksel Hennie har hatt det i to uker nå. Det er mote det, ja. Nei, men det er jo mote for unge folk. Ja, for unge, men jeg lever livsstilen til en 23-åring. Du skal ha da, at du ser yngre ut med lue, Harald. Jeg gjør det. Men du ser fortsatt ikke så ung ut at du er en ung fyr med lue. Men du ser gæren ut, for du ser ut som du skjuler noe. Hva skjuler du, nemlig? Det er riktig. Du skjuler noe også. Nei, masse hår under der. Folk antar at det er masse hår der. Det er fullt av tjukt av hår. Men folk som har lite hår, men går med lue, det er som å leke med en rullestol. Altså, det skal du ikke gjøre. Men dette, de folk lo av Wenche Foss når hun gikk i bukseskjørt. Hvem ler i dag av det? Men jeg kommer til å... hvis dere... Skal jeg ta luen? Skal det være en konkurranse? Skal jeg ta luen? Er det ønskelig? Eller har du lyst til det? Altså, jeg har dårlig hårdag i dag, men som vi pleier å si, Atle... Finnes ikke dårlig hår, bare dårlig form. Nei, det er ikke det vi pleier å si. Nei, hva da? Vi pleier å si Ikaros. Ja, vi pleier å si hver dag er en dårlig hårdag. Det pleier vi også å si. Du, skal hver dag er en dårlig hårdag. Hver dag. Så akkurat sånn blir revyr til. Så enkelt er det å lage revy som vi var på vei til å gjøre nå. Og så dårlig blir revyr også. Ja da. Det var en del special effects i denne episoden. En av de små tingene som skjedde var at en Moselle-flaske blir jo løftet opp og ført inn i munnen din. Magi, tenker folk. Magi. Men vi skal snakke litt om magien etter hvert. Men det var jo egentlig tenkt at Moselle skulle være en slags gjennomgangsgreie innimellom episoden. I hele serien, egentlig. Ja, hele serien. Moselle skulle gå igjen som møtebrusen. Ja. Så det var en liten Moselle-vits som ble klippet bort, men som var oppsparket til at Mosellen tvinger seg ned, eller spøkelset tvinger Moselle ned i Atle. Da ser vi på det klippet. Ja, kan sende en faris. Moselle? Nei, aldri Moselle på interne møter. Det er bare på seminarer og styremøter og sånt. Ja, vel. Der ja! La oss få ut det bildet vi snakket om. Få ut det bildet. Her sånn. Her ser vi jo hvordan det blir til. Det er nemlig en såkalt blue stick. Og det som skjer da er at denne blue sticken på... Hvorfor sier du ikke blåpinne bare? Det er et norsk ord som passer med stær. Du har vanskelig vært sånn jålebok. Ja, det skjønner jeg ikke. Hva er galt med stær? Hva er galt med stær? Hva er galt med stær? Blåstak! Det er en blåstak! Ja, ferdig med det. Blåstak kan vi gjøre. Ikke jåle til. Nei. Jeg snakker til dere som er interessert i TV og lyst til å jobbe med TV. Skal du komme noen vei i TV, det er det ungdom som ser på, så ikke kall det for blåstag med knekk. Da får du ikke jobb, du må kalle det blue stick. Ferdig med det. Altså, da, så ta blåfargen ut av denne blue sticken.
Og hva skjer da? Skal vi bare se videre hva som skjer? Ja, men nå skal vi se telefonsenden da. Skal vi se telefonen, ja, se hva som skjer med telefonen, skal vi se først. Først telefonen, ja, så sånn, etter at han har tatt bort. Ja, da erklærer jeg kampen mot overtro for oppe. Nei, her er det fortsatt. Her er det. Ja, det er med sånn, bluestick. Ja, det har en veldig naturlig forskjell. Og så prøv å følge med nå om dere ser om det blir tatt bort. Nå kommer du uten. Prøv å følge med snart nå. Sånn gjør det. Og så borte. Se der! Der, den er borte! Hvor er den? Det har en veldig naturlig forskjell. Og hadde det vært? Statisk elektrisitet. Hadde det vært, hva er det kalt dere? Stopp, stopp, så filmen av for seg. Stopp. Gå ikke an, det går med knekk. Veldig. Gå litt tilbake. Datamaskin. Der, stopp. Ah, det går ikke an å se noe. Går det an å se det? Er det noe der? Er det noe der? Kan du se noe? Hadde det vært blåstag, da hadde du sett det, men fordi det bluestick, så ser du det ikke. Men folk lurer jo sikkert på hvordan man får det bort. Ja, hvordan får man bort det? Også, hvordan får det bort? Du sier fra til datamaskinen. Der det er blått, så det er utfergen. Du må gi kommando. Ja. Kommando, blått. Og så tenk på vognretur-tasten. Må du huske på. Ellers så går det ikke. Så derfor kan for eksempel Atle ikke ha på seg noe blått. For da ville jakka hans forsvunnet, eller slipse. Eller til og med noen som har knallblå øyne kan ha det problemet faktisk. Ja, det er sant. Det er sant. Ja, det så er kan riktig, øynene forsvinne. Så hadde nazistene fått viljen sin, vel, så hadde ikke blåsknagg-teknologien vært mulig å bruke. Men det kan bli grønn. Det kan du gjøre hvis nazistene har fått viljen sin. Ja, det kan du gjøre. Fordi, for vi er faktisk i et grønn studio, men det kan ikke dere se. Ja, for vi har ikke på grønne plagg. Skal vi ta spørsmål, Harald? Ja, skal Atle og jeg svare på det samme? Atle, kom her frem til kamera. Eller glassøye, som Erik Mein i et ukjent NRK2-program kalte det. Hvem kommer jeg til hvis jeg ringer de skuelystenes telefonnummer? Du! Husker du det, Harald? Ja, selvfølgelig husker jeg det. 901047, det er det første nummeret som Bård fikk. Ja. Jeg fikk 901469. Disse numrene var oss uendelig kjære. Det var det. Dette var nummer vi var veldig glad i. Det var hemmelige numre, men de var våre, og vi hadde delt dem ut til våre beste venner. Og vi kunne det utenatt, unga våre kunne det utenatt, våre foreldre, våre venner kunne det utenatt. Så kom Kristoffer Schau og skulle hevne seg på dette støntet med Janne Formo. Og da ga han nummeret til alle og enhver. Han delte ut 2000 flyer. I byen, hvor folk kunne ringe dette nummeret og få høre tulledansk gratis. Yes, og det var tilbudet, ja. Var det fint i. Og da var vårt nummer ødelagt for alltid, og derfor måtte vi kutte ut 901047 og 901469. Men hvem har det nummeret i dag, Bård? Er det slettet for alltid? Jeg bare mente at det var slettet. Det er ikke så lenge siden jeg prøvde å ringe for å høre om jeg var fortsatt svareren min der. Men da var det ingenting. Men kan noen arve et nummer? Ja, jeg har hørt rykter om det. Jeg har også hørt hvis om det er noen ting som har overtatt det nummeret, da er det litt dumt for henne da. Ja. Og mitt nye nummer nå, det er jo pip, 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 pip. Det sier jeg ikke bort. Har noen av dere opplevd noe overnaturlig noen gang, gutter? Aldri jeg, men selv om jeg hadde fått noe overnaturlig in my face, jeg hadde ikke trodd på det. Nei, jeg hadde nok ikke det, altså. Jeg må være så ærlig. Men så, du, Bård, du har opplevd noen skumle ting for det. Connected. Men jeg har vært veldig mørkredd, ja, og forventet at det skulle skje skumle ting. Hva? Og du, bare på bluestick, siden vi snakket så mye om det. Steinar spør, hvorfor jeg har kjøpt sånn bluestick? Og det er ikke bluesticken som er vanskelig på taket. Nei da, det er rett og slett faktisk en helt vanlig blå pinne. Det vil si den var ikke blå, det var en vanlig pinne. Så den er blitt malt, ja. Ja, så det er en veldig enkel måte å lage det på. Men jeg vet ikke akkurat hvorfor det er den blåfargen og sånn, men det er jo veldig mye brukt der. Men nå har det blitt mer med grønn. Men vi leste om det første gang i den der, de der gutta som heter Traktor, som er sånn norsk-svensk produksjonsselskap, ja, som lagde musikkvideoen og Beate Tempo, Beate Tempo, som var sånne beste gutta. Vi har sett i musikkvideoene. Er det Beastie Boys? Det er Beastie Boys, Beastie Boys. Ja. Opp med tempo. Og da er det sånn bluestick som styrer armene. Så hvis jeg er blåstikken, så er Atle sånn. Det er nesten sånn teatersport som du er så glad i, Atle, med armen. Ja, stemmer. Og dere gjør på folkehøyskole. Dette elsker jeg jo. Dette er teatersport. Bra nok for meg. En skallet gutt fra Skien spør, hva med dette med kaffe? Hvordan fikk dere kaffe til å sprute opp? Eller var det det som skjedde? Skal vi se på det klippet først? Er det en ekte gutt som spør, eller er det? Det er en skallet gutt fra Skien. Jeg burde skjønt det, men det er mange skaller på grunn av industri. Det er det. La oss se på klippet først da. Ja. Ja, jeg håper alle er klare for å stå på med kampanjen. Det var lokalt atmosfæretrykk blant med global oppvarming. Og da er det mange som lurer kanskje, er da kaffen blå?
Ja, er det masse blå små blåstagmenn som står og suger kaffen ut? Er det folk med svamper? Det har jo vært sånn at det egentlig helte opp i, og så har det bare snudd opp ned på filmen på en måte, redasjert. Alt festet i taket, hele setet, alle skuespillere, alt. Magneter i vannet på en eller annen måte. Nei, det er i hvert fall helt umulig å skjønne hvordan dere får det. Ja, for jeg vaknet på opptaket, og jeg, den dag i dag så skjønner jeg det ikke. Det viser meg det. Bård, jeg hadde lyst til å se hvordan vi fikk det, der greiene der. Det hadde vært uendelig interessant. Jeg kan si på forhånd allerede at det handler litt om et høl i bordet. Det er en rekvisitør, og høl i bordet, og en slange, og et høl i koppen. Og høl i koppen, selvfølgelig. Ja. Og pust og luft, disse sju tingene sammen, jeg vet det. La oss se hvordan det foregikk. Dere kommer ikke til å tro deres egne øyne. Sånn. Se på de andre, jeg tenker med dem. Og med dem. Med dem, Inge. Takk. Ja, da ser vi, det var en latter som skulle til. Fikk den der fuffen, fikk det ikke til, bare med vanlig pust og blås. Likeså vi har det så gøy på settet, vi har det ikke så gøy vanligvis. Det var det eneste gang vi lo. Og 80 dager opptak, så lo vi der, så var vi etterpå var vi sur igjen. Ok, nå må vi jobbe videre. Vi har 80 programmer. Det slo meg plutselig, jeg så det at så gøy vi hadde. For jeg husker den dagen, det var en veldig varm dag. Og jeg vet ikke hvordan dere har det, men jeg føler jeg sløser bort en soldag på å være inne når jeg ikke ligger på stranden og soler meg. For du vil ligge på stranda med lue og kose deg. Ja, så jeg får skille deg. Det er sånn du får skille. Det er det du vil. Jeg er så tøff med lue, ass. Se på halsen din, hvor litt sånn bevegelig den blir, hvor skummel jeg blir. Jeg får ikke lyst til å kødde med sånn, for jeg ser på litt sånn... Jeg fikk høre av Pakistans taxisjåfør, du har veldig kraftig hals. Kraftig? Sant? Ja, du har flott hals, du har kraftig hals, eller bare ikke kraftig hals. Det er respekt. Ja, det er det, fordi jeg tror det er der nede så, ja. Du har en stag. Tror, det er tjukk respekt, er ikke det? Jo, myte, jo, det er mye og bredt av respekt. Fortsatt om å være tjukk. Men han Inge som var eksitøren her, han Inge Fjørtoft, Fjørtoft-familie, det er veldig viktig i NRK. Ja. Noen av dem har lofolk. Alle som heter Fjørtoft og jobber i NRK, da bare ringer meg. Men de har lo... Styrk eller Fjørtoft. De har lofolk, eller presentatører og... Ja, de er det. Alt mulig, hva er det mer er det? De sitter høyt og lavt. Ja, de er overalt. Han fikk kjørt seg... Og så altså, hadde vi tatt Fjørtoft vekk fra en sending her, så hadde det ikke vært noe lyd. Ja, nei. Ok, skal vi prøve å vise hvordan hvis Fjørtoft-familien ikke hadde vært med? Mhm. Klar for det går. Akkurat så... Tomt det hadde vært med Fjørtoft-familien i denne sendingen. At du ble ansatt av Fjørtoft, tydeligvis. Ja, du var ansatt. Han som skaffet meg jobb her. Det visste jeg ikke. Mens jeg fikk veksthormon av Fjørtoft, ja, før jeg ble så liten. Men han Inge Fjørtoft. Vi har litt lite stoff i dag, vi må dra det ut. Så vi fyller på en litt bra. Nå smører pålegget vårt godt utover brødskiva. Vi skal se han Inge Fjørtoft. Vi må jo se om han fikk kjørt seg. Ja, han har en slitsom dag. Ja. La oss se litt av... Nei, vi må se scenen, unnskyld. Ja. Kan vi se det, scenen? Inge Fjørtoft var rekvisitør, men han ble en rekvisitt, og det er skummelt. Vi kan, det er særlig en scene hvor den skumle dama kommer opp etter veggen, og så blir hun slått med en hammer, og så blir hun bært ut, men den gamle dama kunne ikke bli bært. Nei. Ja, vi vil se på det. Har vi en avtale da, eller? Ja. Ja, det er litt artig, fordi at dette skal være liksom den nakne dama. Så Inge er jo rekvisitør, og nå har han blitt en rekvisitt. Og det er det verste du kan gjøre som en rekvisitør, når du selv blir en rekvisitt. Det er begynnelsen på slutten. Så nå han Inge har blitt rekvisitt, det er de gamle på rekvisittkontoret og alt de har vært mot. Blir aldri rekvisitt, gutten min. Slutt før du blir rekvisitt. Ja, det er det det ender med. Jeg var selv fremadstormen, så ble jeg rekvisitt. Spilte jeg base en gang, altså. Da er det Inge nå, så dette er en merkedag for Inge. Det er rimelig varmt inne her da. Ja, men sånn er det å være rekvisitt. Nå vet du hva, du har samme rekvisitter hele ditt liv. Nå er du selv rekvisitt, nå skjønner du det. Ja. Det er din filosofi, Bård, at du skal ikke være rekvisitør uten selv å merke hvordan det er å være rekvisitt. Jeg mener at det forandrer livet hans, faktisk. Ja. Fordi før så var det en sånn dum rekvisitt og bare inn i bil med din dumme ball, så var det rekvisitt. Lille kan, nå er det du skal gå. Nå er det, å kjære rekvisittball inn, du har jo vært flink i dag. Nå, han, vi måtte sparke han rundt litt før det, selvfølgelig, så han fikk kjenne på kroppen selv hvordan det var å være ball. Ja. Nå er han en av de dyktigste rekvisitørene. Han var den terra, han var noen konsentrasjonslærvakt mot rekvisittene. Han skulle ha skatt 12 en gang på en scene. Jeg har ikke sett en mann være så, altså, ovenfra ned. Og det skal dere vite at alle våre ting og rekvisitter, ingen har litt en overlast under opptakene. Nei, det har de ikke. Det er ikke en rekvisitt som har blitt påført smerte. Nei, men en del dyr og psykisk utviklingshemmede har fått gjennomgå ganske kraftig, men det har vi løyve til. Det har gått opp i opp, kan vi si. Ja, det kan vi si. Kan vi ta et spørsmål, Bård, som du kan svare på, som jeg kan lese opp? Det er... rett og slett tørrfisk som lurer på, hva mener du om humanetikere, Bård?
Nei, jeg, det mange før dotter folk. Jeg kjenner vel egentlig ikke så mange humanetikere. Det jo Jens Brun Pedersen, kjenner litt han. Han jo veldig, han veldig engasjert. Det, de nok en veldig sånn politisk kamp for dem, tror jeg. Veldig sånn, de jobber veldig med å skille stat og kirke, og veldig sånn, de jo veldig på en måte organisatorisk, og det veldig alvor for dem. Du pleier å si at det å skille stat og kirke som å dra skorpen av et sår. Akkurat det ble jeg fattig. Mens så nei, så det egentlig artig at du ateist, men du har også synes det manisk forbund litt dumt. Ja, dumme seriøst. Folk tror at det du som har manisk forbund. Sånn, jeg som tar manisk forbund, men jeg ikke noe jeg har aldri hatt noe vondt med det. Jeg vet ikke noe dumme, noen borgerlig konfirmasjon, de som tok det på rykken, ja. Det var noldusene det. Jeg skal få konfirmere borgerlig. Det borgerlig konfirmasjon, vi lærer om menneskerettigheter og prevensjon, og jeg vet ikke men hva det var. Men det som er litt artig var, vi hadde faktisk en liten sånn bihistorie med disse vårt landgutta, at på slutten av episoden, at de hadde mistet trua si, da. Ja. Og at de gikk tilbake, og da ville de ha borgerlig konfirmasjon, som med 50-åringer, men da fikk de ikke ha borgerlig konfirmasjon, og da blir de kjempesure. For det, det, vi vil jo ha alt sånn som det med kristen, bare uten kristen, men. De måtte liksom reprogrammeres fra starten av. Et spørsmål til som du kan svare på, Atle. Skal du snart ha noe live show igjen, lurer Mari på? Nei, vi har vel egentlig ikke noen planer om det, altså. Det er jo ikke så lenge siden vi sluttet. Vi var på turné helt til for noen måneder siden med Tilvekpo. Så vi holdt på med det i et og et halvt år, så nå det vel pause på den slags. Men en eller annen gang kan det nok absolutt hende at vi kommer tilbake med Larshav. Det bare ikke noe på beddingen. Kan ikke vi ikke sette opp et stykke av Ibsen? Det har jeg lyst til. Ja, jeg også. Særlig, og det akkurat Ibsen-posisjonen akkurat nå, hvis særlig... Det hadde vært da, fint, Atle. Du håner og ler av det, men... Nei, jeg hadde ikke det. Du, er du Harald Flint til å gå på stilter? Du elendig. Harald var elendig, måtte opptaket 1000 ganger, og du holdt på å miste jobben som stiltergutten, for du fikk det elendig til. Jeg veldig dårlig på det, for jeg motorisk sett anser meg som likeverdig, kanskje litt sharpere enn dere. Oss. Men det var jeg veldig dårlig på. Jeg vet ikke helt hva som skjedde. Ja, du ble liksom sur på ordentlig. Du er ikke noe på for eksempel snowboard, skateboard, du har ikke en sånn bakgrunn i... Nei, men jeg veldig glad i den låta Skateboard, haha, er i farta. Så det viser at jeg har kjennskap til skateboard. Du kjente miljøet, låten, det gjorde du. Når jeg sier den vignettmelodien der, Bård, hva tenker du da? Da tenker jeg på at nå skal jeg vise en sketch som var ganske gammel. Ja, jeg trodde at jeg tenkte på konkurranse, men det greit. Vi skal ha sketch, ja. Ja, ja, du den ser på sketchen. Kjøreplanen, så ligger jo konkurranse litt over. Men... Når du sa det, du sier det til. Konkurranse. Vet du hva, når du kommer med sangen der? Da tenker jeg på at jeg tar feil. At jeg tror det annet enn det der. Det det jeg tenker på. Når det du din kommer, det er sier jeg. Nå skal jeg dumme ut og si, nå kommer noe helt annet enn det skal jeg. Ja, sånn kan vi holde på. Vi skal ha konkurranse. Altså, Norge rundt, lag ting av ting konkurranse. Ting, i forrige uke. I forrige uke så var jo kidnapperen til, som Harald spilte, var jo en som lagde en ting av en annen ting. Og der fikk vi mange forslag på nettet. Og så derfor ble det utlyst en konkurranse hvor det var en veldig flott premie, men oppgaven var da lage en ting av en annen ting, og vi fikk så mange forslag som var utrolig bra. 600 forslag. Og vi skal vise de 7 beste, og de med fordi de bra og tidkrevende. Og det ting av en annen ting. Skal vi gå igjennom det? Lage en ting av en annen ting, ja. Det riktig, ja, jeg må vise. Er den 6. beste først, eller? Det vel den 7. beste, da, eller? Du står foran. Ja, men det meningen, derfor skal dekke til, så vi ikke ser hva det for, før jeg avslører. Jo, hva det? Jo, det Il Tempo Gigante av Sigarettsneiper. Ja, det fantastisk. Hvem er det som har sendt den, vet vi det? Og så tenker folk, var dette den 7. beste? Her må det være et voldsomt nivå. 7. beste, tenker folk det. For å tenke gærent. 7. beste. Ja, 7. Skjøtre folk, ikke tenk 7. Sånn kan det gå, hvis du ikke gjør nøye research på foran. Her har vi et norgeskart, hvor det står det en gitar. Jeg hadde ikke stått det, så hadde den kanskje vunnet. For det helt tydelig Norge, ikke en gitar. Ikke si at Norge en gitar, da kommer du på 6. plass. Det blir for dumt, jeg tror. Men er det en sånn henvisning til Mathis? Men, det der, Magritte, dette ikke en pipe? Men du, er dette lag da? Hva det lag da? Det det ikke sigarettsneiper da? Nei, det ikke, det korker! Korker er det! Det rett og slett vinkorker. Yes, så han har løst oppgaven, og det veldig bra. Absolutt. Neste et hus. Dukkehus? Ja. Sigarettsneiper. Bård, du er litt kritisk. Ja, jeg mener at da han hadde vunnet, kanskje vunnet, hadde ikke vært for dette her, så er det som naziflagg. Mm. Ja. Mm. Og er det noen av nazistene var imot, så var det laget ting og andre ting. Ja, det var det. De ville bare, bort. Ting skal lage de for så vidt såpa av konsentrasjonsleirfanger, altså så opptatt av det var det ikke, det var ikke så dogmatiske. Neste. Her begynner det å bli
ordentlig bra kvalitet. Her ser vi et jagerfly som i hvert fall ja, jeg synes jeg ser at det flyr over Lambertseter og sikkert skal bombe alle mange av de syke blokkene til. Er det skyer over eller er det søsterskip? Det må da være skyer. Ja, Star kan, Wars har det ofte en søsterskip. Det ser ut som blant annet enten jager eller det kan faktisk være Star Wars hovedskipet dette her altså. Jeg tror det fra fabrikken på Lambertseter. Ja. Det kan hende. Røykdotter altså. Hvis vi står og grunner på det, skal vi se på neste forslag. Nydelig, det så nydelig. Det vinneren. Nei, nei, ikke vinner, nei, nei, det tredjeplass. Det tredjeplass. Ja, jeg mener du skulle tredjeplass. Nei, jeg tenkte at det må vinne, tenkte jeg. Men kanskje ikke alle ser hva det er. Vi ser jo selvfølgelig at det laget av fyrstykker. Men det altså da en hest. Og her, for å demonstrere, er øynene da her oppe, neseborene her nede, ikke sant? Her ser vi på en måte de fint kusten med manen her oppe. Her har han vist, jeg har laget av fyrstykker. Vi har elegant legget den fyrstykken der, og det liker juryen. Det liker juryen kjempegodt. Er det en man, eller er det en manke vi har overst her, Atle? Jeg føler at det en manke. Men det egentlig... Du peker på øyet og kaller det manke. Huskeregelen her jo, manker du man, så har du ikke man, men manke. Ikke sant, du har hørt huskeregelen der, veldig kjent huskeregel. Så det en man, rett og slett. Vi har glemt det vi sa i starten. Vi har litt lite stoff da. Vi strekker ut! Vi tøyer ut! Ja. Du, jeg føler du veldig god på det. Ja, ikke så gærent. Skal vi se, jeg er enig med at vi har en annen plass nå. Jeg har ikke tatt feil der. Der har vi en gitar. Vi falt litt for fargene her. Det en gitar av Q-tips. Litt utgliden er den riktig nok, men du ser hva det og det holdt en annen plass. Det tidkrevende. Ja, det veldig tidkrevende. Og så, du navnet her vinneren, og her snakker vi ganske høyt nivå. Skal vi ta navnet på vinneren før vi ser den? Han heter, kaller seg Fluxoda, men vi har selvfølgelig hans ekte navn, han vil bare si sitt artistnavn, Fluxoda. Fluxoda har laget en hest av tegneskrifter. Hæ? Ja, det kjempefantastisk. Dette jo veldig bra jobba. Det dybde i det. Se på dette. Det tar tid. Dette kunstverk. Ja, dette tar veldig lang tid. Så det bare å gratulere. Stor applaus. Som via premien skal Harald syne fram nå. Han vinner Rosberg støggere enn det han har sendt inn. Ja, det altså da Stortinget i avslag, altså ja. Avslått søknader på... Avslått... Hva var det da? Asyl-søknader. Søknader. Det får du kode, men vi slenger i Vi potten. Slenger en DVD. En DVD. Oi. Gjør det. Gjør du det? Ja, utenfor hage. Men du får den til å blekne veldig denne asylsøknaden. Nei, da, vi bare legger den oppå som en kontrast. Du skal få den. Hvordan skal vi sende det, vet jeg ikke. Men den en kul rekk vi sitter opp. Nyder den. Nydelig. Ja, skal vi vi har en rebuskonkurranse. Tar vi etterpå når vi skal prate, vi må ha et klipp. Ja, vi skal bestå en lang sketsj når vi prater simmer mye. Vi hadde en annen humanetisk forbund i det, nemlig informasjonsfilm mot dette her, som de kristne stod bak, som jeg ble hyret inn til å gjøre siden jeg kristen. Og dette var åpen post, ganske gammel. 99. Noen har sett den, noen har ikke sett den. Noen har lyst til å se den en gang til. En klassiker til glede for nye seere. Ja, det det egentlig. Så vi ser en helt åpen post sketsj, også som handler om humanetisk forbund og kristendom. Hei. Ja, du kjenner meg sikkert igjen. Ja, det Bård Tufte Hansen fra Lillehørdal NRK, ja. Hva? Du visste ikke jeg var kristen? Jeg som driver med underholdning på fjernsyn, sier du? Du sier du trodde vi kristne var noen kjedelige mennesker? Mange fordommer mot oss kristne. Kanskje du har lyst til å lære litt om kristendom? Ikke det. Du vil heller melde deg inn i humanetisk form, sier du. Ja. Du kan godt gjøre det. Men før du melder deg inn der, vil jeg at du skal lære litt og vite litt om hva humanetisk forbund står for og hva de egentlig mener. Ta logoen til Humanetisk Forbund, en ganske uskyldig liten sak. Men legg merke til hva som skjer hvis man bare endrer litt på den. Slik. Eller ta lederen for Humanetisk Forbund, Levi Fragell. La oss skrive Levi på en litt annen måte. Slik. Da får vi Evil Fragell. Og hva med telefonnummeret? Et vanlig nummer blant andre? Eller... SS-ore. Takk til Kristen Forskningssenter for hjelp til datamanipulasjon. Fortsatt ikke overbevist? Ja, det jo bra. Du kritisk. Så i stedet for å spekulere, la oss heller dra ned til Humanetisk Forbunds kontorer i Oslo og se hva som foregår i denne organisasjonen.
Ved første øyekast ser det ikke ut til å være noe unormalt i hovedkvarteret til Humanetisk Forbund. Folk kommer og går, henter informasjonsmateriell og kjøper Humanetisk Forbund-effekter. Men ved en nærmere undersøkelse begynner det såkalte humanetiske glansbildet å rakne. Og der, like etterpå, to sekunder etterpå, Brille 3F. Vi kaller han Brillegjøk, han ene. Han andre, la oss kalle han Kvisegutt. Kvisegutt. På blodet 2 på veien. 2S. 10 sekunder inn, 15 sekunder. Nok tid til å løfle med Satan. Eller briller. For å få alle fakta på bordet, benyttet vi oss av det siste innenfor kristen skjult kamerateknologi. Du skjønner opplegget? Jeg skjønner opplegget, men no fucking way! Jeg skjønner at du har ikke en skjult mikrofon. Det er en skjult kamera. Ja, det greit. Skjult mikrofon, det synes jeg uetisk. Uetisk, ja, det skjønner jeg, men kamera greit. Ja, ja. Det går bra. Okay. Ja. Greit. Jeg skal lykke til da. Ja, greit. Det går bra. Ja. Greit. Hallo, jeg skal inn i butikken. Hva er det dere selger der? Vi selger bøker, t-skjorter, som har en del gratis materiell. Hva er det som er gratis materiell her? Den er gratis som ønsker å få en gravferd. Humanisk Forbund linjal. Den er gratis. Så kommer denne her, hva er dette? En salva for tørres hud. Skopitser humanetisk, ja. Start opp bil, helvete! Det hele virker ganske så uskyldig. Men la oss se på det en gang til. Baklengs denne gangen. Det er så mye lagt som det er en fil, og her er det stadig mye mer. Satan og hans kjevel på gør, skal stikke for å leie en landskrok til det renner jeg er vikte. Vi har lokallag over hele landet. Kom med deg, kom med deg! Fortsatt lyst til å melde deg en humanetisk forbund av 1948. Det var visst homoforbundet, det. Jeg liker homo. Eller, er du det? Nei, så dum er du ikke. Nei, nå har jeg ikke tid til å prate mer med dere. Jeg skal av gårde på en kristen tensing-tur sammen med Hilde. Hva sier jeg? Eller kanskje du har mer lyst til å være med Reidun på humanetisk forbund? Er ditt? Kom, så nå. Vi har ordnet dobbelt. Det er jo Elisabeth, ja. Ja, visst, det er det. Søren var Elisabeth. Dette var mange minner for oss. Det er Elisabeth vi snakker om. Det er minner, ja, altså. Ja, mange minner. Ja. Det som er greia her, at det var faktisk ekte skjult kamera. Ja, det var det. Vi visste ikke helt hva vi gjorde. Vi bare... Nei, vi var så unge. Ja, vi var det. Fikk ingen minner, ja. Nei, du, hva drev du med på den tiden, at i 1999? Excel. Excel, ja. Det er minner, det. Fy søren, dere var kule. Dere blandet sammen med masse mat og sølt og sånn. Ja, ja. Mens vi drev med satire og tok opp eksistensielle spørsmål. Det har vi vært forskjellige steder i livet. Bård, gå litt og svare på noen spørsmål. Jo, det var et spørsmål her. Om jeg... Ja, skal jeg... Ja. Jo, et spørsmål her som du hadde lyst til. Benjamin spør... leser du Vårt Land, Bård? Ja, det er litt artig, fordi at jeg bor i tomannsbolig, og de over meg, de har Vårt Land, og jeg henter avisa hver dag, så jeg leser Vårt Land, og det tar 8 sekunder å gå fra postkassa inn til døra, så jeg leser Vårt Land i 8 sekunder hver eneste dag. For da tar jeg ikke Aftenposten, tar jeg den, ser på Vårt Land, akkurat så det er nok en etikkprat i dag også, så går jeg inn, så legger jeg den der, så jeg leser også 8 sekunder hver dag. Men føler du at det holder? Mer skal det holde? Nei, jeg føler at jeg får med nyhetsbilder. Vi hadde faktisk en idé da, at de Vårt Land-gutta dro på desken i Vårt Land og laget en sånn scene der hvor det var sånn fullstendig kaos med kjempehøyt tempo og skriking og roping, ja. Hvor de redigerte disse kirkenyhetene som var brennhett aktuelt. Ja, stemmer det, det hadde vi, ja. At det var... Det skulle være masse sånn, sånn desken frem og tilbake fort og sånn. Det er en kirkegudstjeneste der, og det avlyste av biskoppen. Stopp pressen! Biskoppen skal... Biskoppen skal til Hogaland. Ja, men bandbulle. Ja, opp der. Nei, den holder ikke. Og jævla kick når de er ferdige, men da har du ikke noen måte å grose seg ned på. Ikke røyke noe ting, da sitter jeg og... Få ta et spørsmål til, skal jeg svare på. Hva gjør dere på fritiden egentlig? Vi har noen hobbies? Du har hobbyboard. Nei, jeg fisker jo litt. Du fisker litt, men Atle, vi har ikke noen hobbies. Jeg drikker litt. Vi drikker litt, vi er glad i å gå på byen. Kanskje jeg skal gå på byen etterpå. Så hvis dere er... Du pleier å si du igjen, Harald, om dette med hobbies. Hvis du jobber med hobbyen din, da trenger du ikke noen hobby. Er det ikke det du pleier å si igjen?
Jo, jeg har sagt det, men jeg har ikke fått noen respons på det når jeg sier det. Men jeg sier det ofte. Få noen spørsmål til da. Marit Åsland, hvor sentral hun? Vi hørte stemmen hennes sånn i denne filmen. Vi liker å bruke Marits stemme når det skal være litt sånn sosiale issues-reportasjer, når det er litt sånn gode gamle sosialkanalen. For Marit har en litt sånn kald måte å snakke på, men med en slags sånn falsk medfølelse, som vi liker veldig godt. Men den sketsjen vi viste, var det vel Marit som hadde laget det? Ja, den sketsjen vi viste med nå fra Åpen Post, da var Marit regissør på den, ja. Veldig flink regissør. Veldig flink, ja. Hun lager Boreslag, Marit. Ja, hun lager Boreslag, hun lager til Linn Skåber, hun veldig flink. Du, Harald, vi skal ha rebusen. Du, ja. Vi skal ikke holde på så veldig lenge til, da får lansere rebusen nå. Dere må også være rask, dere må svare riktig som nummer 100 vinner. Dere må bare kaste dere på. Jeg fyller ut dette tomme feltet her, for jeg fortalte det var tomme feltet her. Det var veldig tomt det. Rebusen, når meteorologen ikke dukker opp, blir det... Jeg vet ikke. Når meteorologen ikke dukker opp, blir det. Det kommer under skjermen her. Kast dere på, og dere kan vinne fet premie. DVD? DVD. Ja, det kan bli... Jeg vet ikke. DVD. Signert DVD. Da skal vi over på et nytt klipp, Harald. Vet du hvilket klipp det er? Ja, det vet jeg. Det er de skuelysene. Og jeg sier omtrent ingenting i denne sketsjen, fordi min funksjon var å være han som bare er med i organisasjonen på grunn av kameratskapet. Og vi skal bare se et lite klipp om hvordan jeg legger vekt på det, mens dere to andre, dere ikke noe opptatt av den sosiale siden av det å være skuelysten. Skal vi se på det. Når vi sammen og ser på disse ulykkene her, og sett såpass som vi har gjort, så klart, vi blir ganske sammensveiset gjeng etter hvert. Det vi. Men jeg blitt ertegis. Men målet jo å bli så mange i foreningen at ikke vi ikke blir sammenlignet med ertegis eller venner overhodet, at vi bare en forening og at det en så mektig organisasjon. Jeg har hørt at folk har sagt at de der egentlig tekløver. Ja, og det belastende for vår forening. Det blir jo det samme som ertegis. Det vil ikke være tekløver, ikke være ertegis. Det jo sånn, alltid noen som med bare for... Ja, altså selv liksom Nazi-Tysklands angrep på Sovjet, det var noen som bare var med for hvor var en gjeng, og vi skyter sammen og deper noe jussi, og de maltrakterer noe jøde i Ukraina. Litt rann Thomas André også i en sånn type karakter. Ja, da, det det sosiale høysettet. Ja, han synes det var trivelig gøy å være så mange, liksom å dra inn og være til Russland. Så mange, jeg ser alltid for meg sånn, noen folk som velter gravstøtte og sånn. Jeg er egentlig ikke så veldig opptatt av det, veltingen. Det er kameratskap. Ja, og den reisen fram til kirkegården, og så stopper vi på bensinstasjon, og kjører vi en pølse. Spenningen der, og kjenne pusten fra de andre i mørket der, kjenne nærvær i viskingen, det intense kameratskapet. Så jeg velter den også, jeg fornøyd. Og hvis noen også husker fra første utenfor Hage, så hadde vi da med Norsk Sluttstrøm, også tilsvarende karakter. Han som var for et samhold der mellom oss. Du, det spørsmålet, Bård, kjente du hun du kysste på munnen i Humanity-sketsjen? Hun ene var Elisabeth, men hun andre ville kysse meg på munnen, og det var nesten litt irritert av, for det hadde bedre, for det jo det man ville. Vil hun ikke det? Nei, sånn snudde seg bort, jeg så det ikke for noe, men det, for det var jo poenget at det var sånn tvilling. Det var jo 99. At det var sånn sex, at jeg kunne liksom ligge med hvem jeg ville. Det var det som var greia, men så jeg husker at det var litt sånn. Kanskje dårlig annet. Atle, gå og svar på spørsmålene nå. De skuelysten har svært likt innslag om matintoleranse eller hva. De skulle jo legge vekk tastepriv. Spør inspirasjon for tastepriv. Kan du svare på det, Atle? Jeg kan vel ikke si at jeg har den aller beste bakgrunnen for å svare på det. Men jeg kan si at det jævlig lei å høre om dette tastepriv-henvisningen hele tiden. Det bare dere aller største freaks der ute som skal synes at det som var minst kjent av det disse gutta har gjort er liksom det mest populære og det beste, så som nesten ikke syntes. Det dere! Du, har dere opplevd godt nok, eller? Har dere opplevd 40-årskrisen ennå, spør Jan Jahr. Det hvem av oss tre har opplevd 40-årskrisen? Det en av oss, se på hodene våre. Hvem av oss tre har 40-årskrisen akkurat nå? Jeg er den eneste som lever i 40-årskrisen. Hvor gammel det nå? Jeg jo 38. Ja, det dere må gjøre da, dere må skille dere. Dere må leve som 40-åringer, ikke være kunstig. Men du tok vi det valget nærmest den dagen du ble 40. Da gjorde du det, for du jo veldig konseptrettet type. Ja, jeg er veldig glad i alderen. Ja, da man må være i den alderen man er i. Altså, jeg kan ikke være 99 år og sprette rundt og drive og hva er det? Volta? Ja, fordi jeg feil i forhold til alle ting. Ja, ikke sant? Ikke fordi... Det er sånn man drev med når man var ung, det. Jeg har voldtekt inne fordi det har vært så mye voldtekt i episoden. Det kom ut bare. Så det må han tåle.
det ett bilde av Knut Nærum på t-skjorta di, Bård? Nej, det det ikke. Det det ser sånn ut. Det sånn ut. Det jeg kjøpte den av en russer I New York, og det anti-knert propaganda. Anti-knert, da tenker du anti-dverg, ja, men... Knert, skal du ha en knert? Nei, takk. En hikkas, da. Anti-hikkas. Ja, kunne du gått med en t-skjorte med Knut Nærum på, Bård? Svar helt ærlig. Etterpå skal du svare uærlig. Ærlig svaret det kunne jeg nok ikke. Hva var det, Kalve? Else Michelet kunne jeg gått med, men ikke Are Kalve eller. Jo, Are Kalve kunne jeg gått med, men Knut jobber jo rett kontoret ved siden av. Han ville blitt brydd hvis jeg hadde kommet med en t-skjorte. Hallo Knut, har du gjort noe gøy I helgen, eller? Hvordan går du på Grinners? Det hadde ikke vært bra. Jeg synes, det første. Jeg synes du skal prøve. Ja, det synes jeg. Vi... Med et klipp? Jeg kan ikke vise et klipp til. Jo. Skal du sette opp Atle borti... Jeg så usikker på det klippet. Kan ikke du sette opp du, Harald? Jo. Du så god til det. Vi se bare å gjøre det nå, forbildelig. De vårt landsjournalistene, de hadde jo fått denne leiebilen etter å ha ødelagt sin egen vårt landbil, og da var det mye sånn teknoting I den. Den GPS-greia var med programmet, men før det så hadde vi en liten sekvens hvor du så på frokost-TV. Vi hadde lyst til å plukke opp igjen, lage litt sånn mediasatire I forbindelse med den gentleman-voldtekst-saken, hvor da vi tenker at liksom, media plukker opp, avisene plukker og har kreativt møte. Det har vært en voldtekst, skal vi lage dem på det? Gentleman-greiene, hvordan skal gentleman plukke opp det, hvordan kan du bli en gentleman og da var Per Sundnes I frokost-tv liksom, så dette ble tatt ut, men nå kan du få se hvordan det var altså disse søpplekarene de fy de søder og noder de lager kork du, denne leiebilen, den tar kaffen og kaka du, dra til og Borsund og tilbake det fantastisk, åh Det TV også, for fel av veis I mare heis. Gentleman voldtektsforbryteren går fortsatt løs, og her kan du ta den store testen. Du en gentleman? Hele greia med å være gentleman at du legger alt I detaljene. Og det handler ikke kun om oppførsel og kurtise, det handler alltid fra klesdrakt til hvordan man oppfører seg. Det var egentlig litt lengre, vi bare stoppet det der, men takk til Per for oss som stiller opp for dette her. Ja, og han, så han gjør nær av seg selv. Gjør det. Altså, du så glad I folk som har selvironi, har du sagt? Jeg elsker selvironi. Jeg jo en fanebærer for selvironi. Vis noe selvironi til folk. Gi litt folk litt selvironi. Kom igjen, selvironi nå. Vis. Tenker ikke på det med halsen, vel? det er ikke særlig mye hals. Du ser oss godt til det av deg selv. Det er det som er... Det som nøkkelen Du skal det av seg selv, hjertelig Sånn Hadde Hitler selv, Ronny? Ja Hadde han det? Ja, men det kom ikke så godt fram Nei, han lukket og glemte å le Han glemte den der Etterpå Du, vi har en rebusvinner vi Konkurransen var Når meteorologen ikke dukker opp, blir det? Det var spørsmålet Og svaret var Fravær Det høres så enkelt ut nå. Det fiffig. Ja, nå høres det så enkelt ut. Det som å få avslutte en tryllekunst. Det sant da. Du, det da en vinner, og han heter noe veldig vanlig. Han var svarte som nummer 100. Han får en DVD utover AG 2 som kommer til påske. Og han heter Jakobsen, gjorde han ikke det? Magne. Det I hvert fall veldig Magnus, vanlig. Magnus. Få høre på høre hva det var. Magnus Jakobsen. Ikke sant. Nei, en veldig vanlig navn, men en veldig charmerende type Ja, det mye uber type. Der som vi liker Skal du ta et spørsmål til da? Ja, la oss gjøre det Skal jeg gå frem og svare, eller stå her? Kunne du gått med en t-skjorte av Arne Scheie, Harald? Nei, ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så det for kul til det Fordi jeg føler at det sånn der retro-moro som vi drev med det I Lillehjorda 95. Jeg føler at jeg liksom ikke har kommet av flekken. Så hvis jeg skulle gått med en sportsmann, så vil jeg bilde av noen. Neste spørsmål her, Harald. Ja. Har du kommet av flekken? Nei, på en måte ikke, men mer, jo, den flekken jeg kommet av. Mm-hmm. Med sånn NRK-retro-ting. Men jeg kunne jeg kanskje gått med Rolf Hovden til skjorte? Jeg vet ikke, kanskje Kanskje Men det ble overfalt en kritikk av For han var jo kommet frem at han var Det var jo ikke bare I hans liv Så jeg ville oppfattet som en sånn spark til Å sparke noen som ligger nede Har du fått mye inspirasjon fra Lars von Trier? Ja, vi jo inspirert av Lars von Trier Lars von Trier Ja, vi synes han fantastisk Ja, det dyrt Ja, så Men det stemmer jo Jeg med da Ja, en strøtt vi kan spørre oss Det så god stemme, du. Vi liker jo fem bandspenn.
Ja, jo, men jeg skal jo være fem band. Altså, vi veldig fans. Vi har inspirert oss mye, men vi jo kjempefans. Ja. Og når Rike kom, så ble man jo Men denne episoden her ville vi ikke laget hvis ikke Rike hadde vært. Nei, bygget på noe. Det jo ja, Rike. Det jo sykehuset. Så du tok oss der. Jævel! Kunne dere noen gang gått over til TV2? Ja. Ja, hvorfor ikke? Ja, kunne gått over til Norge. Men jeg får ikke noe tilbud fra TV. Du får tilbud fra TV2, nei, jeg får ikke det. Nei, det er lenge siden. Ja, det er det, men jeg kunne gjort det. Ja. Jeg ikke noe, men jeg tror ikke de vil ha meg. Men den lua, kunne du gått over til Mest TV? Ja, ja det kunne du gjort det. Og ha chatteprogram. Chatteprogram, det hadde vært noe. Harald er med lue, chatteprogram. Fordi nå har chatteprogrammet, det har jo utviklet seg, det har revolusjonert TV. Hvor går chattinga videre nå? Hvor går veien videre? Jeg har lyst til å ta tak i det. Jeg tror det der framtidens TV her, der ligger mulighetene. Mens Atle, du er sånn tilbakelent, distansert i forhold til chat-TV. Nei, jeg er så kritisk til Atle, sier, det er så dårlig debja, sier Atle. Det sa Atle og Golden, sier, det er så dårlig debja. Ja, det var første tida egentlig, helt i startfasen. Ja, ikke nå. Det har vært det ut så vanlig som er mainstream. Du, det nærmeste slutten, har vi noen flere sketcher? Tuller du, selvfølgelig har vi det. Ja, det har vi. Vi har en... Ikke hele sketcher har vi jo ikke. Noen klipp som ble tatt ut. På slutten så var det jo en siamesiske tvillingen til Atle. Han var jo, som han synes på, var jo frekk. Skulle bort interessere noen gang. Frekk i kjeften. Men så prøvde vi først en versjon, og han var litt grov, men det ble ikke noe morsomt. Vi testet ut på noen, de lo ikke, så prøvde vi en gang til og var enda frekkere. Og da lo de litt mer. Ja. Vi kan se på den. Uferdig versjon når han ikke var så frekk. Legg merke til alt det blå tingene som er reparert på. Det er som å se et skjelett, en operasjon uten å føle deg sydd igjen, dette her, føler jeg. Det kommer nesten ikke til å ha noe utbytte av det. Vær så god. Si hei til kamera. Å, hold kjeft da! Det er så støgg at du får blinde unger til å begynne å grine! Til og med elefantmannen vil bli tatt for å se på deg! Her ønsker vi å komme på et såpass mediokert nivå at vi drev å google opp gamle vitser for å prøve å finne ut hvilke vitser altså, vet du om du kunne si som da var basert på lytte. Jeg tror vi googlet sånn der your mother so ugly prikk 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 hjemme sin. Du kunne også hatt en konkurranse på nå. Hva endte han opp med å si i stedet? Ja, det husker jeg ikke, det la vi på etterpå. Jeg kan si så mye som at det var et eller annet med fitte. Mere får du ikke vite. Vi måtte kline til. Vi måtte helt stille fitte. Tenk på det. Nå tenkte vi Google på internett en gang. Nei, den hadde vi inne. Ja, det tenker jeg. Jeg har lyst til å spørre deg, Atle. Kan det være forsvarlig å bruke stygge navn på det kvinnelige kjønnsorgan i komedie? Eller er det et knefall for vulgarismen? Jeg føler vel at dette må times og tilrettelegges nøye. Hvis du hele tiden slår om deg med vulgære uttrykk, så vil det aldri oppnå den effekten som du ønsker å få. Men hvis du legger inn et lite nålestikk i ny og ned, her og der, for å understreke et poeng, så er jeg si veldig positiv til grov prat. Si fitte med finessa. Ja, du kan ikke si fitte mer en gang på en halvtime. Du må si fitte med stil. Ja, det skal du gjøre. Ja. Og det er en veldig kunstform som dessverre mange unge folk ikke behersker, men som Atle... Mange tror det bare er å si fitte. Det funker ikke. Det må gjøres med klasse og en viss andektighet. Kan ikke du si fitte fra liksom 1 til 10, hvor 1 er veldig, veldig lite sofistikert, og 10 er liksom sånn perfekt innertid? Du skal si alle 10, eller? Ja, hele sånn gradene. Først den... Du vet at den første skal være... Ja, den mest vulgære er nummer 1. Fitte! Sånn? Ja, den er tom. Fjolte. Ja, vi må... Gå rett opp til sofistikert. Vi skal gjøre det, vi gjør ikke, vi gjør ikke 9 til. Nå skulle du smake med litt fitte. Du, ja. Der, og det er den der som gjør det. Og så altså sitter i kroppen. Nærmere sitter i kroppen. Der. Kudos til deg. Og det er, jeg er ung, vet du. Kudos. Honnør til deg som tok utfordringa. Kudos er hele tiden. Kudos. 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 Kudos til kroppen. Kudos. Jeg føler vi må videre. Akkurat nå følte jeg vi må videre. Der følte jeg det. Litt før det. Det var også en... Det var også en nyhetssak om Gentleman's voldtektsforbryteren. Vi skulle være inne på slutten der, hvor det egentlig skulle vise at voldtektsforbryteren hadde liksom funnet politidama og fått barn. Og dette opptaket tok, med rigg og inn på sykehus, tok i hvert fall 6 timer. Ja. Dette opptaket, så han varte bare noen sekunder, i tillegg ble klippet bort. For det ble ikke så veldig gøy. Nei, vi kan bare se på det lille klippet da, siden vi brukte så lang tid på det. Og dette skattebetalernes penger, tenk på det når du ser det. Ja, det er litt skattebetalernes penger. Det er dere som har betalt for dette. Skattebetalernes. Han var en snill og høflig mann uten suksess hos det annet kjønn. Men da han begynte å voldta kvinner og ble en slem gutt, falt kvinnene pladask. I går ble gentlemansforbryteren far til siamesiske tvillinger. Og som en prøveordning fikk de såkalte skuelystene være til stede og stirre så mye de ville.
Ja, det var mange timers jobb for det der. Så det dyrt ut, det spørsmålet. Og så få tak I de babyene, altså. Ja. Du, vi må opplyse om nå at neste uke så blir ikke noe sending, for det skiskytting. Mm. Så det pause. Vi kommer tilbake med to hele episoder til, ja. Vellaget. Ja. Det lov å si at du kommer sterkt tilbake? Åh, oh, det ikke så lov. Vi topper laget. Jeg gir en lisens og løyve til å si det, Atle. Ja, ikke sant? Mm. Vi topper laget mot slutten. Ja. Og så har vi en dessertepisode, det vil si at noe som ligner på dette her. Vi skal vise klipp på bakomstoff og sånn I, helt til slutt. Vi kaller det ikke episode 8, vi kaller det 7,2, eller 2. Ja. Ja, utover å lage dessert heter det. Ja, det heter det. Takk for at dere ble med oss denne tre kvarter lange internetsendingen. Vi har hatt det kjempehyggelig. Det har vi. Håper dere også hatt det. Mm. Og vi håper dere følger oss om to uker. Da det nytt program, da det fra Sørlandet. Det er en flott mann. En mann som blir bitt av flott. Oi, oi, oi. Og det nok en gang skummelt. Men, først og fremst morsomt. Ikke røp mer. Ikke røp mer, Bård. Nei. Du røper ikke mer nå? Nei. Nei. Det var alt for oss denne gangen på Internettet!